Hører dere meg nå? Ja. Det kommer jo en periode etter at vi har valgt ut forsøkskommune. Og da tenker vi at det må være en tett samhandling med oss her i direktoratet. Og jeg går gjennom nå de planene som vi har lagt på det området. Og da vil det være ulikt hvordan vi følger opp modell A-kommuner og modell B-kommuner. I forhold til A-kommuner så ser vi for oss at i februar så starter vi opp. Vil ha tre ulike målgrupper som vi vil rette oss imot. Det ene er kommuneledelsen og politikere. Det andre er virksomhetsledere og prosjektledere for forsøket. Og det tredje er tildelingsenheten. Så vi innretter oss litt ulikt mot de områdene. I forhold til kommuneledelse og eventuelt politikere, hvis det er et ønske om det fra kommuneledelsen, så er det, tilbyr vi da et informasjonsmøte, at vi kan være med på det. Og at vi kommer da ut til de kommunene som blir valgt til å være i modell A, og tar et individuelt møte der med de som ønsker å være med. Så legger vi opp da til fire oppfølgingsmøter årlig fremover. Kvartalsvise oppfølgingsmøter, og da går vi jo gjennom mye av det som har vært tatt opp her tidligere, blant annet den rapporteringen som Trond snakket om. Den type oppfølgingsmøter kan vi godt ta over video eller link, eller på en eller annen teknisk måte, sånn at vi skal slippe å reise alle sammen. Når det gjelder virksomhetsledere og prosjektledere, så ser vi for oss at vi skal ha en felles oppstartssamling. Og det vil vi ha i mars. Der går vi gjennom forsøket med dem for å finne ut i fellesskap hvordan dette skal være og organiseres i praksis. Og da har vi en oppstartssamling for alle forsøkskommunene samtidig. Og det vi ønsker oss da i hele perioden, både før vi går i gang med forsøket og underveis, at vi skal bygge nettverk for de som er med i de to modellene. Den tredje målgruppen er altså tildelingsenheten, og der satser vi da på å ha to samlinger med opplæring i kriterier og prismodell. Og da blir det to samlinger som går over to dager hver. I forhold til de samlingene så er det viktig at ansatte ved tildelingsenheten kan stille og være til stede, sånn at man ikke risikerer at det er bare en eller to som kommer, og så er det ti som ikke har fått den samme type opplæring. Hvis det er sånn at noen ikke kan stille, da må den som er prosjektleder i den enkelte kommune forplikte seg til å lære opp de andre i tildelingsenheten. Men vi foretrekker at man stiller sammen. Ja. Tema for informasjon og opplæring. Det er jo generelt informasjon om forsøket. Mål, finansiering, kriterier, systemtilpassing og følgeevaluering. Mye av det samme som dere har vært igjennom nå her i dag. Så vil det være en spesiell opplæring knyttet til det med finansieringsmodell. Som vi ser for oss at økonomimedarbeidere i kommunen må ha spesielt god innsikt i. Når det gjelder kriterier, statlige kriterier, så vil det være de som jobber på tildelingsenheten som må ha en spesiell opplæring for å kunne forstå de og vite hvordan man skal praktisere det. Og vi har jo lagd og kommer til å lage skjema, kartleggingsskjema, søknadsskjema og så videre. Og det må jo være anvendbart i praksis, sånn at her vil vi bruke tid sammen med dere på det. Også i forhold til hvordan man skal kode vedtak. Nå har vi jo snakket om det ene er hva som skal ut i vedtaket til den enkelte bruker, hva som skal stå der. Noe annet er hva som skal stå i omsorgssystemet. Så kommer det da en ny saksbehandlerveileder nå i høst. Den saksbehandlerveilederen kommer til å være viktig for tildelingsenhetene i modell A. Sånn at da kjører vi en spesiell opplæring knyttet til det.
Og så er det jo selvsagt dette med mål for forsøket som vil være av viktighet, at vi har en felles forståelse for hva er det vi skal og hva er det vi vil med dette. Så bruker vi også litt tid sammen på å se på dette med prosjektoppfølging i den enkelte kommune. Hvordan man skal organisere det i kommunen. Prosjektledes ansvar og roller. Forventninger til denne. Vi skal lage noe informasjonsmateriell til bruk i kommunene, men her må det, er det mye opp til dere hvordan dere vil utvikle det. Vi lager ikke en standard mal for hvordan dere skal lage en prosjektplan, for eksempel. Det regner vi med at dere har kontroll på. Ja. Oppfølging av kommuner i modell B. Vi tilbyr også et oppstartsinformasjonsmøte til B-kommunene. Om vi reiser ut til hver enkelt kommune, eller om vi da lager regionvise samlinger, det får vi vurdere, litt avhengig av hvor langt ifra hverandre man er. Vi har jo, altså modell B er jo en veldig avdempet modell, så behovet for den type informasjon må vi vurdere, sånn at det vil være mye opp til den enkelte kommune hva de ønsker av informasjon. Men vi skal være på tilbudssiden, sånn at vi ikke bare sender ut et brev om at dere er i modell B, og så glemmer vi dere. Men vi ønsker en tett oppfølging. Så ønsker vi også en oppfølging gjennom hele forsøksperioden, og da ser vi for oss at vi skal ha årlige oppfølgingsmøter med kommunen for å gå gjennom mye av det som Trond snakket om her i stad, og evalueringsresultater. Så er det søknadsprosessen. Mye av dette er kjent stoff for dere, fordi det står relativt detaljert beskrevet i det informasjonsbrevet som var sendt ut nå i sommer. Så jeg tar en rask gjennomgang. Jeg skal ikke lese opp alt dette, fordi her kan dere lese selv også i ettertid. Men det står da beskrevet hva søknaden må inneholde. Og at den skal være undertegnet av rådmannen. Og at det er utarbeidet søknadsdokumenter som ligger på våre nettsider. Et Word-skjema og et Excel-skjema. Og kommunestyrets vedtak skal vedlegge søknaden. Vi har fått ganske mange hendelser fra kommuner som har problemer med å få fattet vedtak i kommunestyret innen den tid, og det er noe sånn at man kan ettersende kommunestyrevedtak som fattes i desember. Det må være oss i hende innen 17. desember. Med søknaden vil vi at det skal sendes da en innstilling fra en komité eller et formannskap, slik at vi ser det når vi får søknaden, altså før 1.12. Ja, det skal legges ved og beskrives en del fra hver enkelt kommune. Kommunen skal altså lage en egen søknad der man beskriver tildelingsheten og deres kompetanse, så skal det legges ved en del ting. Hvis kommunen har tildelingskriterier allerede i dag. Hvis man har søknadsskjema og kartleggingsskjemaer. Rutiner og avtaler tildelingsenheten har med interne og eksterne om samhandling. Og rutiner for samhandling med brukerne om tildeling av tjeneste. Dere har jo sett tidligere at vi ønsker et spesielt fokus inn mot brukermedvirkning i forsøket her, og brukernes rolle her. Det må også beskrives dette med kjøp av tjenester. Tjenester fra private og eller andre kommuner. Hvilke tjenester og eventuelt antall plasser og timer. Og dette med avtaler med andre kommuner, for det finnes kommuner som har drift av omsorgstjenester på vegne av andre kommuner, og har interkommunalt samarbeid om tjenester. Så det må også beskrives, sånn at vi er kjent med det. Ja, som jeg nevnte i stad, kommunestyret må ha vedtatt deltakelse i forsøksordningen. Det stilles også krav om at kommunen må ha oppgaven tildeling av omsorgstjenester adskilt fra tjenesteproduksjon. Vi har ikke sagt helt spesifikt en organisatorisk måte det skal være på, fordi vi vet at det er veldig forskjellig fra kommune til kommune.
Men vi må vite hvem som er leder for tildelingsenheten, og vi må vite og kunne ha kontakt med de som driver og tildeler tjenester. Men det kan være delte stillinger som jobber litt her og litt der, og ja, det er mange måter å gjøre det på. Men det er dette som er viktig for oss. Og så stilles det krav om at kommunen må tilrettelegge for å kunne kjøpe tjenester fra andre leverandører hvis tjenesten ikke kan leveres av kommunen selv. Det er altså sånn at hvis man fatter vedtak på tildelingsenheten om tjenestetilbud som ikke finnes i kommunen, ikke er tilgang på, så må kommunen søke å kjøpe det fra et annet sted. Da følger det jo penger med fra staten med vedtaket. Pengene utløses da når vedtaket er effektuert. Så er det sånn at i tillegg til det informasjonsbrevet, et dokument som beskriver finansiering, et dokument som beskriver kriterier, så kommer det en tilskuddsordning med et tilskuddsregelverk. Det kommer i løpet av kort tid. Jeg kan ikke si helt eksakt tidspunkt. Det kommer også et avtaleutkast. Dette er tilskuddsregelverket, og avtalen må kommunen signere på for å være med i forsøket. Her er det egentlig veldig mye av det samme som står i det invitasjonsbrevet som er sendt ut til dere. Det er bare omformulert og skrevet på en litt annen måte. Gjennom i detalj. Dette er ingenting som er annerledes enn det som står i det brevet. Det er ikke noen nye punkter som er kommet inn. Når det gjelder særskilte krav for kommuner i modell A, så må det være en prosjektstruktur i kommunen med en prosjektleder. Og så er det dette med revidering av vedtak for omsorgstjenester. Innen 31. desember 2016 må en ha revidert alle vedtak. Og vi er kjent med at det er en krevende prosess. Så er det sånn at det må ha en fornuftig tilnærming til dette. Og det er sånn at hvis det er personer på sykehjem som har langtidsplass og har vært der lenge, så reviderer vi ikke vedtakene bare for å revidere dem. Dette er også for at vi skal kunne kode de nye vedtakene i systemet, i omsorgssystemet, etter den nye prismodellen. Så det er vel så mye det. Men vi forventer jo at den enkelte kommune reviderer sine vedtak med jevne mellomrom. Så vi håper jo at dette kan være en bidrag til å få på plass det. Ja, kriteriene må implementeres og tas i bruk. Og det må være tilgang til personell i tildelingsenheten, sånn at man har kapasitet til å jobbe med dette. Og sørge for tilgang til spesialkompetanse i de saker der det trengs. Helsedirektoratet. Vi må sørge for finansiering av tjenestene i samsvar med finansiering og prismodellen. Tilrettelegge for opplæring og oppfølging av forsøket. Gi råd og veiledning om forståelse og anvendelse av kriterier. Bistå med tilpasning av IKT-system. Og her vil jeg presisere bistå, fordi at det er dere som er eksperter på systemene. Og vi kommer ut med en kravspesifikasjon på hva slags type endringer som vi ønsker oss. Men dere må gjøre jobben. Hvis det er sånn at dette er komplisert, så kan vi bistå også med å innhente fra leverandørene konsulenthjelp for å få gjort det. Vi kan bistå med informasjon til innbyggerne, hvis det er ønskelig fra kommunen. Og vi skal sikre at dere får innsyn i resultat fra evaluering av forsøket. Så er det dette med kriterier for utvelgelse av kommunen. Det står også i det tilskuddsregelverket som dere kommer til å få tilgang til. For det første så vil vi da sjekke ut om kommunen fyller de krav til deltakelse som tilskuddsregelverket setter, og som vi jo har vært gjennom nå, og som står i invitasjonsbrevet. Og for å sikre en geografisk spredning i landet fordeles kommunene ut fra geografi,
Altså vi tar nord, sør, øst, vest og ser på søkerne som kommer. Videre så grupperes kommunene i hver geografisk område ut fra antall innbyggere. Under 5000, mellom 5000 og 20000 og over 20000 innbyggere. Så ser vi på demografi. Er det veldig spredt bygd? Er det, ja, dere forstår, tettbygde områder? Og økonomiske forhold, frie inntekter. Ved søknad fra flere enn 20 kommuner så trekkes det ut representative kommuner i hvert geografiske område. Og da er det sånn at vi trekker ut, det kan ikke, hvis vi nå skulle ha et område der vi har bare en storby med, så vil ikke den kommunen være gjenstand for å bli trekt i en storby. Men hvis vi har mange små, så trekker vi av de små og tar bort en fra av de 20. Da har vi gruppert i to ulike bunker med kommuner, og så trekker vi faktisk hvem det er som vil være i A og B. Var det noen spørsmål? Nei. Var det et spørsmål her? Ja. Da er det slik at de kommunene som søker, de får svar 15. januar på om den har kommet med eller ikke. 15. januar. Ja, og så har vi en frist på sted å svare til 1. februar hvis vi har kommet med. Ja. Når vi får det svaret vi har kommet med, da får vi greie på om vi har kommet på A- eller B-modellen. Ja. Hvis den da kommer med på en av modellene, og i løpet av de årene ønsker å trekke seg fra prosjektet, har den mulighet for det, eller må den gjennomføre de årene som prosjektet varer? Altså utgangspunktet er, vi legger opp til at det er et kommunestyrevedtak på at dere skal være med på forsøket, så vi tar utgangspunkt i at kommunene vil være med. Så vi har ikke lagt opp til at det skal være mulig å trekke seg. Men man vet aldri hva som skjer i verden. Så. Men utgangspunktet er at man er med i 3 år på dette. Med mindre da Stortinget skulle beslutte noe annet. At forsøket skal stoppes. Det var et spørsmål der oppe. Okay. Og foran nå. Jeg undrer meg litt på at det er så innmari kort tid fra vi får all informasjon til dere skal ha søknadsskjema, til det skal være oppstart. Er det noe spesiell grunn til det? Dere sier at dere vil ha bystyrets vedtak. Bystyret, det tar jo litt tid å lage en sak til komiteene, så skal det fra komiteen til bystyret. Egentlig så skal det være ferdig, for Drammens side da, så skal det være ferdig 15. oktober til direktøravklaring. Så skal det legges ut for politikerne, og så skal det da tas videre. Så det er veldig kort frist. Ja, jeg har full forståelse for at dette er kort tid. Vi har jobbet på spreng for å greie å bli ferdig med dette, og har laget oss en fremdriftsplan der vi ser at vi kunne ikke greie å bli ferdig med en forsvarlig modell å gå ut på et tidligere tidspunkt, dessverre. Nei. Så dessverre ble det sånn. Men dere har ikke vurdert å utsette oppstart? Det har ikke vært vurdert. Nei. Det var et spørsmål her fremme. Det var deg. Det er Gina Brekke fra Halden kommune. Jeg så dere kom med et tilbud til oss om å kunne informere publikum, altså innbyggerne. Har dere noen tanker om det? Jeg sitter her og tenker at det er ganske mye kompliserte ting som vi må sette oss inn i nå. Og jeg tenker å fremme dette her på en måte som innbyggerne for det første forstår og kan stille seg altså forstående til. Det gjelder jo tjenester til mange. Har dere noen tanker om det? Ut fra at dere sier at dere kan tilby oss hjelp. Har dere noen tanker om hvordan det bør gjøres?
Det vi har tenkt så langt er at vi skal være på tilbudssiden etter at vi, kommuner er valgt. Altså fra 15. januar og utover, med å kunne tilrettelegge og stille opp ute i kommunene på informasjon da. I forkant av det så har vi lagt det være opp til hver enkelt kommune å håndtere det med informasjon. Så vi har våre nettsider der vi har lagt ut informasjon og vil sende ut dokumenter. Utover det så har vi ikke noe spesielt vi kan tilby dere akkurat på det området. Hvis det var det du tenkte nå i den perioden her. Jeg tenkte vel nærmest noen gode råd til oss hvis, ja. hvis vi skal liksom ut med dette her da. Nei, da må jeg jo prøve å utfordre andre her i salen også på å komme med gode råd. Ja. Er det flere spørsmål? Nei, da har vi egentlig en halvtime, 35 minutter før tida. Var det noe spesielt? Ja, vi kan. Altså, vi har tida her, vi. Og sånt. Hvis det er noen som ønsker å komme her og stille spørsmål på detaljnivå, så gjør gjerne det. Så ser vi frem til å få søknader fra dere. Takk for at dere kom.